Tisdag 19. februar, da beveger vi oss til Stavanger, til Forus travbane, hvor det skal kjøres hele 10 løp denne tirsdagen. Vi skal konsentrere oss om V65-spillet som starter i løp 3 denne dagen her, 18.55 som vanlig innlevering, og din første spalte, den må vi fram til V65-2 for å finne. Dette en utgangshest som du vurderer hvordan? Jo da, Going Trans Air kommer tilbake igjen etter litt grann pause. Har gjort en start i regi Geir Mikkelsen, og jeg synes inntrykket på hesten her var meget bra. Han avvepner Hopeful Toma til slutt der Going Trans Air, og Geir Mikkelsen han pleier å ha tingene på stell, og leverer Going Trans Air en lignende prestasjon som han gjorde her i sin siste start, så tror jeg på veldig god mulighet for Mikkelsen-traveren. Men så det. Det en liten pause. Man vet ikke helt hvordan det vil slå ut. Fem Sante tilbake igjen nå i Forus-traktene. Vi vet toppnivået til Sante. Det ganske bra. Og så har vi Ni Hugeland som også skal regnes med en viss vinnemulighet. Men litt på grunn av spora, så synes jeg at nummer 4 Going Trans Air skal settes først på bongen og kan fort brukes som en utgang i den andre avdelingen. Bra, så skal vi over på et par objekter. Begge var ute, var i alt V75-dagen på Forus 9. februar, den aller første. Det Art Miklagard. Han møter så gode hester som Mo Kjalve, Professor Øko, BB Terje T, med flere. Hvorfor skal Art Miklagard opp og frem? Det skal vi se på nå, for Art Miklagard var som sagt ute mot disse hestene si. Se Erik Høytomt her. Sist i bildet har blitt dratt helt sist av steinhesten her, og løpet egentlig sånn sett spolert for Art Miklagard sin del, for det Roliel, Ulstru, Thea, G-Jerken med flere her som med i løpet, så vinnmulighetene de borte i dette stadiet her. Men han kommer fint tilbake inn her, Art Miklagard. Vi ser det at Paul Buer midt i feltet, han jobber med Mo Kjalve. Vi ser det at Kjetil Jøsland, han må trukke seg litt fram her med Professor Røko, som til slutt blir fjerde i dette løpet her. Det blir ingen penger på Art Miklagard, men som jeg ser, han ikke langt bak Professor Røko i mål, og likt i mål med Mo Kjalve ved denne anledningen her. Jeg tror ikke Art Miklagard blir like mye spilt som Mo Kjalve, Professor Røko, BB Terje T da, i løpet her. Så Sein Ove Asperg, han har fått vane om å vinne litt løp nede på Forus der. Jeg tror han har en fin mulighet med Art Miklagard, for jeg synes formen den bra. Et nytt objekt til V65-4. Carl Gustav Øko, han startet fra spor 2 denne runden, ble toer i sin siste start. Hva likte du ved hesten da? Du, han gikk feilfritt, det jo veldig viktig, og så han gjorde et veldig bra løp på utsiden av Verdals Torden, og Verdals Torden, det en hest som jeg liker veldig godt. Han har gjort to starter og vunnet begge fra tet. Nå kommer han ut på tillegg her, og Carl Gustav Øko står 20 meter foran. I det løpet her så stod det likt, og som vi ser så han kun en lengde bak i mål etter å ha gått et mye tyngre løp her, Carl Gustav Øko, så hvis det blir litt posisjonsproblemer for Verdalstorden, Carl Gustav Øko klarer å gå feilfritt, så synes jeg han har en ganske fin mulighet i løpet her, selv om at jeg vet at Verdalstorden fungerer, den løser det seg, har den en toppmulighet, så disse to kan man fort bruke som et eventuelt lås da, i løpet her, for jeg synes de hever seg litt over de andre. 13 Himalaya var jo bra sist, men ja, vi kan fort vi må i hvert fall ha Carl Gustav Øko på bord. Vi trenger en banker som regel når vi skal spille et V-spill. Det finner du til oss i V65-finalen. Outstanding O, du hadde tro på han sist i V75-løpet. Meget god var han. Hva sier du om forutsetningene nå? De nesten helt like. Hva det han vinner da? Spor 3 sist, spor 3 nå. Han rask fra start, han har et skyhøyt toppnivå av Standing O, og sist så bare danser han unna til hele enkelt feir her som Øyvind Hegdal. Gangen før der, så var han ute mot Albi Back Set. Han mistet et knebelegg i den første svingen, derav galoppen, fikk et tyngre løp, han fått nå to løp i kroppen, og se på måten han vinner. Sist, det var en klink vinner da, det er en klink vinner nå også, for jeg ser ikke helt hvem som skal klare å lage tempo her, jeg tror ingen tar seg forbi på startsiden, så Maserati GT fra dødens i V75-løp, et annet V75-løp riktig nok, enn avsending av sist da.
Ja, Maserati GT en bra häst, men jag tror inte han slår Outstanding O från dödens. Det tror jag inte. Så jag håller den hästen här skyhögt och jag tror den kommer till att tjäna massa pengar den säsongen här, så det blir min banke för runden. Väldigt bra. Då har vi fått innvärdering vad gäller V65-runden. 17.45, märkte du det? Då startade sändningen in mot Forus. Vi börjar med ett V4-spel allerede från klockan 18.10 och som nämnt 18.55 må du ha levererat V65-spelet.